det var jo en koselig tur. Ja, da, det var jo det, altså, absolutt. Så da må vi bare finne en taxi. Ja. Altså, hvis den fremste hadde vært en Transformers, så hadde den jo sittet i rullestol. Det hadde den jo. Ja, men vi kan jo ta den i stedet for. Ja, men det er jo den som er fremst. Ja, men vi kan jo velge. Kan vi velge? Ja. Ja, men da tar vi den. Ja. Ja, men kjempegreit. Mm.